Kristoffer, da er det meg. Ja, nå, jeg fikk streng beskjed av familie og venner å ikke prøve å være morsom på dette programmet, så jeg overlatt alt til Larsson. Men så fikk jeg ikke lov å vise det heller, for det er noen copyright-greier, men hvis du leser den, så er det to geiter som skal da inn på en fest med andre geiter. Der han, ene geiten sier at du må holde deg i skinnet og ikke bukke så mye med de andre, men han er egentlig mye morsom hvis du leser den, så... Ja, Otto, da er det deg. Ja. Ja, det er meg nå.